Jeg vil bytte ut bensinbilen min og kjøpe en elbil. Jeg vil bytte ut bensinbilen min og kjøpe en elbil. Vi har ikke råd til elbil nå. Vi har ikke råd til elbil nå. Vi må begynne å spare litt ekstra. Vi må begynne å spare litt ekstra. Kona vil at vi kjøper en større leilighet. Kona vil at vi kjøper en større leilighet. Jeg er redd for å ta opp lån. Jeg er redd for å ta opp lån. Renten går opp, og da må vi betale mye hver måned. Renten går opp, og da må vi betale mye hver måned. Kona mi er gravid. Kona mi er gravid. Kona er 40 år gammel og hun er gravid for første gang. Kona er 40 år gammel og hun er gravid for første gang. Vi trenger en større leilighet nå. Vi trenger en større leilighet nå. Vi bor i en toroms leilighet og mangler et soverom til. Vi bor i en toroms leilighet og mangler et soverom til. Vi leter etter en bolig som ligger i nærheten av skole og barnehage. Vi leter etter en bolig som ligger i nærheten av skole og barnehage. Vi må snakke med banken om et boliglån. Vi må snakke med banken om et boliglån. Vi må betale 15 av prisen selv som egenkapital. Vi må betale 15 av prisen selv som egenkapital. Gjelden kan ikke være større enn fem ganger inntekten. Gjelden kan ikke være større enn fem ganger inntekten. Vi har sett på flere boliger, men de fleste er for dyre. Vi har sett på flere boliger, men de fleste er for dyre. Jeg lurer på om vi bør leie en leilighet i stedet for å kjøpe. Jeg lurer på om vi bør leie en leilighet i stedet for å kjøpe. Boligmarkedet er veldig usikkert akkurat nå. Boligmarkedet er veldig usikkert akkurat nå. Vi må også tenke på kostnadene ved å flytte. Vi må også tenke på kostnadene ved å flytte. Jeg håper vi finner noe som passer budsjettet vårt. Jeg håper vi finner noe som passer budsjettet vårt. Barna trenger også et trygt og stabilt sted å vokse opp. Barna trenger også et trygt og stabilt sted å vokse opp. Vi må kanskje kompromisse på størrelsen for å få en bedre beliggenhet. Vi må kanskje kompromisse på størrelsen for å få en bedre beliggenhet. Jeg vil gjerne ha en hage hvor barna kan leke. Jeg vil gjerne ha en hage hvor barna kan leke. Det er viktig at vi har god kollektivtransport i nærheten. Det er viktig at vi har god kollektivtransport i nærheten. Vi må sette opp en spareplan for å klare egenkapitalen. Vi må sette opp en spareplan for å klare egenkapitalen. Vi bør også vurdere å snakke med en økonomisk rådgiver. Vi bør også vurdere å snakke med en økonomisk rådgiver. Hvis vi kjøper nå, vil vi kunne flytte inn før babyen kommer. Hvis vi kjøper nå, vil vi kunne flytte inn før babyen kommer. Jeg er bekymret for de skjulte kostnadene ved å kjøpe en gammel bolig. Jeg er bekymret for de skjulte kostnadene ved å kjøpe en gammel bolig. Vi må også tenke på vedlikeholdskostnader. Vi må også tenke på vedlikeholdskostnader. Jeg tror vi kan få et bedre boliglån hvis vi har en større egenkapital. Jeg tror vi kan få et bedre boliglån hvis vi har en større egenkapital. Kanskje vi kan få hjelp fra familien til å samle inn egenkapitalen. Kanskje vi kan få hjelp fra familien til å samle inn egenkapitalen. Det er mange ting å vurdere når man kjøper bolig for første gang. Det er mange ting å vurdere når man kjøper bolig for første gang. Vi må også tenke på fremtidige utgifter som barnehage og skole. Vi må også tenke på fremtidige utgifter som barnehage og skole. Jeg vil gjerne ha en bolig med lav energikostnad. Jeg vil gjerne ha en bolig med lav energikostnad. Kanskje vi bør vurdere å kjøpe en bolig med utleiedel for å få ekstra inntekter? Kanskje vi bør vurdere å kjøpe en bolig med utleiedel for å få ekstra inntekter? Det er viktig at vi ikke overbelaster oss økonomisk. Det er viktig at vi ikke overbelaster oss økonomisk. Jeg har hørt at boligprisene kan falle i fremtiden Jeg har hørt at boligprisene kan falle i fremtiden jeg er spent på å finne vårt drømmehjem. Jeg er spent på å finne vårt drømmehjem. Kanskje vi må være mer fleksible med våre forventninger? Kanskje vi må være mer fleksible med våre forventninger? Vi må sjekke hvor mye felles gjeld som følger med boligen. Vi må sjekke hvor mye felles gjeld som følger med boligen. Felleskostnadene må også tas med i budsjettet vårt. Felleskostnadene må også tas med i budsjettet vårt. Vi må være forberedt på å betale avdrag på boliglånet i mange år. Vi må være forberedt på å betale avdrag på boliglånet i mange år. Jeg drømmer om å eie vårt eget hjem i stedet for å leie. Jeg drømmer om å eie vårt eget hjem i stedet for å leie. Vi bør gå på visning for å se hvordan boligen ser ut i virkeligheten. Vi bør gå på visning for å se hvordan boligen ser ut i virkeligheten. Vi må også sette et maksbud som vi ikke kan overstige. Vi må også sette et maksbud som vi ikke kan overstige. Det er viktig å unngå å bruke kredittkort for mye mens vi sparer til bolig. Det er viktig å unngå å bruke kredittkort for mye mens vi sparer til bolig. Takk for at du så på. Hvis du likte videoen, gi oss en tommel opp og del den. Bli medlem for eksklusivt innhold og ekstra fordeler. Se neste video.